alle andre. 2018 ser ut til å begynne godt. Det bra driv I landene rundt oss. Her hjemme synes virkningen av oljeprisfallet å være grovt sett unnagjort. Stemningen I våre medlemsbedrifter god. Flere får jobb, og ledigheten på vei ned. Men norsk økonomi står nå ved et vannskille. En langvarig gullalder ligger bak oss. Fremover vil oljeproduksjon og oljeinntekter avta. Samtidig melder eldrebølgen seg med full tyngde med økte utgifter til pleie og pensjoner. Det har vært lett å drive budsjettpolitikk I Norge de siste 10 årene. Oljeinntektene har vært høye, så oljefondene har vokst raskt. Det har muliggjort en rask økning også I uttaket fra oljefondet. Der andre land har måttet kutte I budsjettene for å unngå for store underskudd, har vår utfordring vært hvor hardt vi skulle tråkke på gassen. Løst I gode tider, hardere I dårlige tider. Det nå historie. Fremover vil pensjonene fortsette å øke. Samtidig vil oljeproduksjon og statens inntekter gå mot null, og det vil gjøre at oljefondet vil vokse svakere, og etter hvert også svakere enn samlet verdiskaping. Det samme vil skje med uttaket fra fondet. De nærmeste årene vil tilførselen av nye oljepenger tørke helt inn, Deretter snus pluss til minus, og vi står foran et stadig større gap mellom økende utgifter og fallende inntekter, det noen kaller haikjeften. Dette ikke bærekraftig. Trøsten at haikjeften kan lukkes, gapet kan tettes på både gode og mindre gode måter. Det ene at staten gjør mindre, det vil si kutter I velferden, men det nettopp det vi må forsøke å unngå. Det andre å tappe oljefondet, men det jo ingen bærekraftig eller varig løsning. Det tredje å lene seg tilbake og håpe på flaks at oljeprisen skal komme opp igjen, men vi kan vanskelig basere oss på at flaksen skal redde oss. Det fjerde å øke skattene, men Norge har allerede et høyt skattenivå. Da kan ytterligere økning I skattene true selve skattegrunnlaget, den verdiskapingen som velferden hviler på. Det femte å få mer ut av ressursen I offentlig sektor gjennom mer effektive pleie- og omsorgstjenester. Og det sjette å få mer ut av arbeidskraften vår. Som statsministeren viste til, hvis vi klarer å øke timeverkene for alle I arbeidsfør alder med 13%, så vil det alene tette hele finansieringsgapet. For det ikke oljen som vår viktigste ressurs eller vår viktigste formue. Det våre hoder og hender. Kakediagrammet viser fordelingen av nasjonalformuen, de ressursene som avgjør hva vi kan produsere og til syvende og sist bruke. Den oljen vi har igjen I bakken utgjør bare 3% av nasjonalformuen. Verdien av vår finansielle aktiva, I hovedsak oljefondet, utgjør 9%. Verdien av all vår realkapital, bygninger, maskiner, veier og så videre utgjør 14%. Men det arbeidskraften, verdien av arbeidskraften, som utgjør hele 3/4 av nasjonalformuen. Hvordan vi forvalter denne arbeidskraften har således avgjørende betydning for vårt fremtidige produksjons- og velstandsnivå. Hvis vi ser bort fra inntektene fra våre naturressurser, velferden vår grovt sett basert på at de som I jobb betaler for de som ikke I jobb. Våre ambisjoner for velferden må således balanseres av hvor mange som jobber, hvor mye de jobber og hvor smart de jobber. Norge, eller figuren, viser andelen av befolkningen I ulike aldersgrupper som jobber. I kjernealdersgruppene, 25-60 år, så jobber omtrent 4 av 5. Andelen som dere ser, lavere for unge under utdanning og for eldre på terskelen av pensjonsalder. Sammenlignet med andre land, så ligger vi høyt I Norge. Vi har en høy andel av befolkningen I arbeid. Til gjengjeld jobber hver og en av oss I gjennomsnitt færre timer enn I de fleste andre land. Det som redder oss, det at vi så himla produktive. Der dere nå sitter og hører på meg, så produserer I prinsippet hver og en av dere for 600 kroner timen. Skal vi lukke haikjeften for å finansiere velferden, så må vi fremover jobbe mer, ikke mindre. Men som figuren viser, så faller andelen av de sysselsatte. Arbeidsformuen vår under press fra mange hold. Det ene aldringen. Det selve tidevannet som vi vanskelig kan skjerme oss mot. Vi kan ikke reversere aldringen.
Eldre har lavere sysselsettingsandel enn yngre. Og jo flere eldre vi får i befolkningen, jo lavere blir den gjennomsnittlige sysselsettingsraten. Og bare siden årtusenskiftet har sysselsettingsandelen falt med 2 prosentenheter, bare fordi vi har blitt flere eldre. Det andre tendensen til økende utenforskap. 1 av 5, eller nesten 1 av 5 i arbeidsfør alder, på trygd. Andelen unge helt utenfor arbeidsmarkedet lav, men den økende. Flere unge uføretrygdes. Mister vi en 20-åring til livslang trygd, så koster det samfunnet 10 millioner kroner netto. Det tredje at det krevende for folk som kommer utenfra til Norge å få innpass i vårt høyproduktive arbeidsliv, som stiller tilsvarende høye krav til kompetanse og relevant erfaring. Det fjerde ønsker om enda kortere arbeidstid. Hvis alle som jobber fulltid skulle gå ned til 6-timersdag, så ville det koste eller redusere arbeidsformuen og nasjonalformuen like mye som verdien av 2 oljefond. Finansieringsgapet ville blitt dobbelt så stort. Og det siste digitaliseringen og omstillingene som følger av det. Men her må vi holde tunga rett i munnen. For hvis aldringen gjør at vi får færre arbeidsføre hender, ja, da må vi bruke de hendene vi har smartere. Da teknologien løsningen, og ikke problemet. Og for et høykostland som Norge, så avkastningen av å ta i bruk ny teknologi høyere enn i andre land. Men forutsetningen for at teknologien skal bidra til å øke verdien av arbeidsformuen vår, ja, det at den arbeidskraften som frigjøres eller erstattes av maskiner, kan gå til andre jobber med samme eller høyere produktivitet. Sånn har det vært historisk. Det synes noe mer usikkert nå. Kunstig intelligens kan allerede utfordre halve befolkningens evne til problemløsning. Og fremover vil teknologien utfordre stadig nye oppgaver og jobber. Omstillingene synes å gå hurtigere enn før. Gevinstene synes å samles på flere hender, ofte utenfor myndighetens rekkevidde. Og da det vanskeligere å bruke de gevinstene til å smøre omstillinger, bygge kompetanse og sikre overføringer til de som står uten jobb i kortere eller lengre perioder. Det å sikre verdien av arbeidsformuen fremover blir en av våre viktigste oppgaver. Men det ikke nok bare å sikre et stort tilbud av arbeidskraft. Arbeidsmarkedet har også en etterspørselsside. Folk må også ha en jobb å gå til, og det ikke likegyldig hvilken. Vi har lyktes godt i Norge. FN har i 2 tiår kåret oss til verdens beste land å bo i. Det skyldes blant annet en vellykket arbeidsdeling mellom offentlig og privat sektor. Men hver tredje arbeidstaker jobber nå i offentlig sektor. Det den høyeste av alle industriland, som figuren viser. Den andelen bør ikke bli høyere. For offentlig og privat virksomhet vesensforskjellige. Offentlig virksomhet i stor grad skjermet, mens private bedrifter utsatt for konkurranse. Det virker skjerpende. Hvis en privat bedrift ikke kan utvikle nye produkter, jobbe smartere, lære av kunder, leverandører og konkurrenter, ja, så bukker den under. Det de beste bedriftene, de som bruker arbeidskraften smartest, som overlever. Fremover vil vi trenge 600 000 jobber hvis vi skal ha samme gjennomsnittlig timetall som før, bare for å holde tritt med befolkningsutviklingen. Hvis vi også skal tette finansieringsgapet, vil vi trenge ytterligere 500 000 jobber. Det bør vi få til uten at balansen mellom offentlig og privat sektor forrykkes. Da må det legges til rette for at private bedrifter kan etablere seg, vokse og ansette folk. Det å få mer ut av arbeidskraften vår, det vinn-vinn. Det gir høyere verdiskaping, det gir høyere skatteinntekter, det gir lavere trygdeutgifter, det gir høyere inntekter til den enkelte, og det gir bedre inkludering. Utgangspunktet vårt godt. Landet vårt veldrevet, preget av høy grad av tillit mellom arbeidslivets parter, mellom folk og myndigheter. Det gjør det lettere å få til reformer og omstillinger i landet vårt. Pensjonsreformen viste at vi kan aksle store reformer, men også at ting tar tid. Det tok 10 år fra utvalget ble nedsatt til reformen ble iverksatt. Men det var verdt det
Nå anslås det at arbeidstilbudet vil være nesten 300 000 flere i 2060 enn det ville vært uten den reformen. Det å få mer ut av arbeidskraften, det å utvikle arbeidsformuen, ja, det handler jo ikke om en stor reform, men det handler om en vedvarende innsats for å få flest mulig, lengst mulig i jobb, og selvfølgelig i gode jobber. Takk for meg.